Hallo, er det noen der? Jeg har vondt i magen. Uff, hva er det? Ja, ja, jeg ser at du blør her i magen. Hva er det som skjedde? Ja, han bare løp mot meg og stakk. Telefonen er lagt inn. Da skal du få oksygen av meg på masken. Åh, må jeg ha det? Da har vi måling. Ja, det er viktig for pusten din. Da har vi uttalt av målingen klart. Åh, det er dårlig. Åh, blodtrykk 83 over 41. 83/41 notert. Lite væske her som du skal få. Og så legger jeg litt trykk på din mage akkurat nå. Så vet du hva som skjer. Operasjonsstua er ringt, så pasienten kan komme opp til rask operasjon. Ja. Var jo redd, men etter hvert så skjønte jeg fort at det her er en læringssituasjon, og jeg lærte mye av å bare hoppe i det og samarbeide med de andre, og ja, fikk rett og slett masse ny kunnskap. Akutt situasjoner i det virkelige liv har jeg egentlig aldri vært borte i, og det er jo det som er den største skrekken. Altså, det som virkelig har overrasket meg er hvor stille det er i en akutt situasjon. Altså, ja, og faktisk også det at man ved å beholde roen, så får man en mye bedre oversikt. Man tar seg tid til å høre for eksempel hva pasienten har opplevd, når har skaden skjedd, og så videre. Og det gir deg også mer tid til å tenke over hva du skal gjøre, enn å stresse og falle ut av det totalt.